Flere og flere konstruksjoner blir i dag laget med rustfrie og legerte skruer. For å kunne kappe gjennom dette materialet trenger man et tigersagblad med hardmetalltenner. Bladet har progressiv tanning, det vil si at det er flere tenner innerst enn ytterst. Sånn som dere ser gikk det veldig greit og raskt å kappe gjennom legerte og rustfrie skruer. Med tigersagblad med hardmetalltenner kan man også lett kappe gjengejern. Som dere ser gikk det lett som en blett.